Hei, og velkommen til et ny vlogg. Hvis jeg ser skjoldet ut som fader, så er det fordi at jeg fikk litt selvbruning her om dagen, og jeg tenkte jeg skulle prøve den ut. Ja, hjelp, jeg vet ikke helt. Nå er det i hvert fall lørdag, og i dag så har pappa bursdag, så jeg skal sende en melding. Jeg har glemt å sende en melding. Klokka 2:30. Jeg skal spise frokost, fordi jeg sto opp for en halvtime siden. Jeg har nettopp hengt ut alle trusene mine, så jeg har ikke en dritt truser igjen nå, så jeg må vente til de tørker. Det er det første morgenkåpa mi. Jeg tenkte i dag at jeg skulle redigere før jeg drar til Horten 4-5-tiden, og da skal jeg hente en hund som jeg skal passe, Sille sin. Og så skal jeg vise dere en pakke, så den videoen her er annonse, sponsorte produkter. Så Junkyard er inne i den videoen her. Så heter Re, og så skal vi feire bursdagen til pappa ved å lage middag, se på Skal vi dance, så dette blir gøy. Nå skal jeg lage fokus og se på Love Island. Da er jeg ferdig med å danse, holdt jeg på å si. Nå er jeg ferdig med å spise. Klokka er 3:30. Jeg skal til Re etterpå. Som sagt, jeg skal først til Oslo. Nei. Jeg er helt bort i dag. Er det mulig? Jeg har fått et nydelig munnsår. Ingen av trusene mine har tørket enda, så jeg vet ikke helt hva jeg gjør. Må vel kanskje gå med en badebukser, så må jeg tørke den med hårføneren. Ja, det er en spennende dag i dag. Jeg nyter livet, og hei og hå. Jeg tror jeg bare skal få tørket de der trusene med hårføneren min. Det er vel ikke noen annen måte her, det. Nei, jeg tenkte meg det, så ha det. Nå skal jeg vise klærne fra Junkyard. Jeg tenkte bare å stå her under til å gjøre det, fordi den bryr seg. Det første er den buksa her. Den her har jeg hvit fra før, og jeg elsker den veldig mye. Man kan kneppe opp disse. Og jeg liker den her veldig godt, fordi den... Vet du hva? Nå ser jeg bra ut, liksom. Digg å bruke, og jeg bare elsker den. Denne her, som er altså verdens deiligste stoff, og jeg elsker bare sånne crewnecks. De er sånn... Og denne her er fra Fila. Det er Fila-merket, hæ? Er egentlig bare veldig plain. Veldig deilig. Denne her liker jeg veldig godt. Den er sånn, enten ut, ser bra ut, den føler seg chill. Eller bare sånn, jeg sitter hjemme, jeg gidder ikke å kle på meg, så jeg bare tar på den her. Så har jeg den t-skjorta her. Det er fra Polar, eller Polar, eller hva man kaller det. Det er fra et sånt skatemerke, tror jeg det er guttgenser, så ja. Og stoffet her, det er veldig sånn, jeg husker aldri hva det heter, men det er sånn vintage, man hadde vintage der. Sånn vintage-materiale, sånn honkle-ish, men jeg husker bare ikke hva det heter. Det er sånn honkle-stoff. Jeg synes det er veldig deilig, ser veldig bra ut. Den er veldig sånn, yo, jeg skal på skateparken, snakkas. Jeg synes den er veldig fin, jeg er veldig fornøyd med den, så jeg brukte den i går for tid. Så har vi kanskje favorittplagget jeg kjøpte meg. Dette er en fleecegenser fra Patagonia. Så ser jeg bare sånn her ut. Den har et veldig fint vintage stoff. Altså greia er at jeg er veldig into sånn vintage looking pieces. Og jeg føler at den her er veldig vintage. Det passer jo så mye rart, og du bare ser jævla... Du ser bare sånn fet ut med en gang. Du bare kommer inn og bare sånn... Hei! Ja. Så den er fra Patagonia. Og mønstret gjør meg bare glad inni meg. Jeg blir sånn... This is some rare pieces. And I love it. Så har jeg den her. Dette er bare en ganske simpel t-skjorte. Hvit. Med striper her. Så den er jo selvfølgelig fra Fila, hvis ikke dere ser det. Enkel, simpel, hvit t-skjorte. Jeg føler at alle trenger en litt sånn simpel-ish t-skjorte. Så, ok, greit. Så har vi noe litt sånn spesielt som kanskje ikke jeg er typen til å bruke, men jeg synes det ser veldig kult ut. Og det er en sånn her genser. Og hadde jeg valgt den ut, hadde jeg tror jeg hadde tatt den i ekstra små, fordi den skal være cropped. Det er fra Junkyard med linja Fresh. Så det her er altså da en slags snekkebukseting. Ja, den ser jeg i hvert fall sånn her ut forfra, da den har en glideløs. Den går ned sånn, og så... Ja, men svart, hvordan skal jeg vise det her da? Nei, så den er veldig sånn... Slekk og rus, hvis du skjønner hva den er. Den likte jeg. Den er fra The Ragged Pressed. Her er bare den her, heter genseren, fra Tommy Jeans, eller Tommy Hilfiger, eller ja. Altså, alle har den i oransje, og da tenkte jeg sånn, nei, jeg skal ikke ha den i oransje, fordi alle har den i oransje. Da tok jeg den i blå. Så, ja. Så har jeg noen småttere ting her. Tre par med Vans-sokker, som jeg har. Fordi jeg elsker sånne gangsokker, og jeg trengte det. Det er med et par med Stans-sokker, så
Sånn ser jeg bare sånn her ut. Jeg elsker altså det her merket. I sokker det er helt fantastisk kvalitet, og de er sykt myke og veldig mange kule prints. Så bestilte jeg meg en ny beauty blender. Så det beste i min mening er den veska her. Den ser sånn ut. Den er fra The North Face og er på en måte en slags rumpetaske ting. Hvertfall så hadde jeg mulighet til å gå med den sånn da. Jeg synes jeg bare sånn. Har jeg et par solbriller. De her gleder jeg meg sykt til å få. De her er fra Sweet Skateboards, og ser bare helt syk ut. Altså, jeg tenker sånn, why fucking not? De er ikke kanskje den beste kvaliteten, fordi jeg er veldig sånn, de er jo så veldig tynne, men de sitter veldig bra på nesa mi. Så det siste jeg har nå er et par sko, og de skoene her, jeg kan ikke forklare hvor mye jeg gleder meg til det her. Jeg ville egentlig ha de i en annen farge, men all well, shoes are shoes. Her er Adidas Falcon W, eller WWW. Det er de der Kylie Jenner skoene som hun har reklamert for, tror jeg. Og de er bare helt sinnssykt freshe, og jeg bare elsker dem, og jeg har bare lyst til å sove med dem. Ja, det var det. Det var min junkyard haul denne gang. Jeg håper jeg likte det, og nå fortsetter vi med dagen. Jeg skal kle på meg. Og så skal jeg få kjørt til, ja, så skal jeg ta meg et par ting da. Så skal jeg få kjørt og hente hunden. Og så skal jeg da til mamma og pappa hjemme i Ren. Så, følg med, heng med, yeah! Sånn, da er jeg klar til å dra. Jeg har på meg denne t-skjorta fra Junkyard. Og så har jeg på meg denne jakka her fra Weekday, som er kordfløyel. Så blir det fra Junkyard. Levi's bukse fra Vintage-butikken. Den Levi's buksa her er fra Robot i Oslo. Sokker fra Vans. Og så Adidas sko. Nei, jeg bryr meg ikke om hvilke sokker og sko jeg bruker sammen. Så shut the fuck up. Så denne her vesken fra North Face. Altså, jeg vet ikke helt hva jeg synes om antrekk i dag, men jeg driter i det fordi who cares? Ok, bye. Nå må jeg komme og se huset. Åh, skulle jeg ha med den baggen her da. Så, nå skal vi kjøre bil, og jeg vet ikke helt hvordan dette kommer til å gå, men jeg vet ikke helt hvordan den. Hva er det her? Jeg kan ikke ha på musikken jeg kjører. Ja, ja, du skal stå der, ja. Ja, da kjører vi. Å, jævlig, han skal drive og rykke på meg. Jeg tror det folk tenker når de ser meg kjøre en. Du vet, du kan ikke stå der. Jeg er glad jeg spiser frokost hvis du ikke sa det der. This is so difficult to like talk about something and then drive and shit. Hva skal vi snakke om liksom? Det er sånn. Og jeg vil veldig gjerne høre på musikk også. Nå skal jeg bare kjøre til Horten. Nå skal jeg bare kose meg til. Så ha det. Nå har jeg kommet tilbake til Rea, til mamma og pappa. Og jeg har hentet Luna. Jeg har fått mat og sånn, så jeg har fått en liten tur. God morgen! Det er ikke så veldig god morgen, klokka er jo ett. Jeg ser som dass, ja. Men jeg sto opp klokka, eller Luna vekte meg klokka 9:30. Og da gikk vi ut en tur, gjorde vi ikke det? Da gikk vi tok en tur. Hva har du hørt på det? Og så har vi bare slappet av. Spist frokost begge to. Sett på Idol. Litt sånn gamle opptak. Faen, det har vi gjort. Bare sovet og slappet av. Ja. Vi har bare sovet og slappet av, egentlig. Eller, Luna har sovet. Oi. Hun er så deilig å kose med, holdt jeg på å si. Når jeg skal sove. Oi. Er du trøtt i dag, eller? Det er så hyggelig å sove med hun, fordi hun legger seg så inntil meg. Oi. Ja, men nå så skal jeg egentlig bare redigere. Ikke sant? Kan du gjøre hva du vil? Er det Luna på skjermen min? Se. Kom her. Luna! Oi! Vits med det, ja. Og her ser det ut som et rot, ja. Nå skal jeg bare redigere fullt ferdig den videoen jeg holder på med. Nå, fytte grisen. Jeg har endelig redigert ferdig den videoen som jeg har jobbet med nå i en uke snart. Neida, 4 dager eller noe. Jo, du er jo så nydelig! Du er så nydelig! Ja, du er så nydelig! Så, da er jeg hvertfall ferdig med det, så nå skal jeg slappe litt. Jeg har veldig vondt i hodet i dag, jeg vet ikke hvorfor. Å, jæklar! Usj, er du syk? Er du syk, eller? Nei, du bare tøffer deg for kamera. Tenkte meg det. Herregud, hun er så nydelig. Hun er fra Spania til og med, for mange år siden. Hun er så nydelig. Du er så nydelig? Ja.
Og du er så nydelig. Ja, det jeg skulle si var at jeg har ganske vondt i hodet i dag. Jeg vet ikke hvorfor. Ja, men du er så nydelig. Usch. Usch. Ja, nå er jeg jo fadet med klokka snart 4. Har jeg sittet så lenge redigert. Skal kanskje gå tur sånn rundt 4-tida eller noe. Så vet jeg egentlig ikke hva jeg skal lage til middag. For at det er søndag, og jeg har ikke vært på butikken. Ja, skal jeg se egentlig hva jeg skal ha i dag. Jeg tror jeg egentlig bare er inne, for at det er ikke så lett å dra noen sted når hun... Luna er her. Vi hentet dyna til mor i dag fordi det var så kaldt, så vi koset oss under dyna i mange timer. Så, nå skal jeg bare sende over den videoen, så jeg redigerer ferdig, og så slapper jeg litt. Ok, ok, hva gjør du? Herregud, hun er så nydelig. Jeg bare sitter og kikker på kamera, så ser jeg det nydelige ansiktet hennes. Oi, oi, oi. Not eat my food. Not okay. Så nå har jeg fått dusje. Jeg tenkte at jeg bare skulle fønne håret før jeg går. Vi skulle gå ned og kjøpe litt sushi, fordi det er søndag, jeg har ikke annet enn poteter her hjemme, og jeg orker ikke å lage stekte poteter, men jeg kan ha det til en veldig god rett til maten. En dritt siden sist. Jeg hadde egentlig planer i dag, men det ble jeg avlyst, så det var egentlig like greit. Samlet tankene litt og sånt, og nå hørte jeg så sykt poetisk ut. Da får jeg hvertfall redigert den vloggen her, og det ble deilig, for jeg elsker å redigere vlogs og lookbooks, som jeg og venninna mi Silla hadde tenkt å filme en lookbook kanskje i morgen, som blir veldig gøy. Hun skal hjelpe meg å filme, så vi filmer på masse forskjellige steder, siden nå har jeg flyttet til Tønsberg, og jeg har ikke laget en lookbook-video. Jeg blir så glad å tenke på det. Jeg har ikke laget en lookbook-video i Tønsberg på aldri. Så jeg gleder meg veldig til å bare lage en hel lookbook i morgen av stilen min, nye klær jeg har. Bare hvordan stilen min har forandret seg siden i sommer, siden et år, siden, ja. Ser jeg på Love Island, og jeg synes det egentlig er dritkjedelig. Men samtidig så er det spennende, hvis du skjønner. Jeg tenkte å lage meg litt te, og jeg har skrudd på varmeovnen der borte. Det blir faktisk høst nå. Jeg må veldig bæsje nå, så jeg tror jeg må bæsje litt nå. Så er det kanskje lurt å sette det vannet på pause, sånn at det ikke koker over mens jeg bæsjer. Nei, jeg tror ikke det koker over uansett. Jeg har ikke noe med det. Just left this town while I'm slowly heading back to my apartment. I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud.